Og vinneren er... Ephemera! Dette er andre året på rad at Ephemera vinner Spellemannsprisen for beste popgruppe. I fjor vant den utgivelsen Balloons & Champagne. Gruppen består av Ingelise Størksen, Jannicke Larsen og Kristine Sandtorp. Er deres fjerde album som gitt ut på sitt eget plattselskap, Ephemera Records. Tusen takk. Vi trodde det var nok for oss, men vi er veldig glad for at vi tok feil. Tusen takk. Vi har en liste. Tusen takk til Petter, som vi elsker. Yngve, som vi elsker. Sigve, Tuba, Industrihuset. Fatima, alle musikerne. Per Amund. Simen, Roger, Thomas, Anders. Trebby, André, Trendy. Alle fans, alle som har kjøpt platen vår. Tusen takk.